Mitt navn er Caroline. Jeg er 22 år gammel og jobber på AUS som pasientportør. Jeg har vært portør nå i 3,5 år. Jeg har jobbet som portør nå i 2,5 år. Trives veldig bra. De blir så overrasket over at det er en kvinnelig portør, og at de har forestilt seg en voksen mann som skal komme inn og transportere dem til om det er røntgen eller operasjon eller ulike ting. Jeg heter Elvis, og jeg er portør. Jeg føler vel kanskje at jeg kan bidra positivt da, med at jeg kan være med å hjelpe andre som kanskje er i en vanskelig situasjon, og føler at man gjør noe for samfunnet da. Det er veldig hyggelig, det er veldig bra måte å jobbe på og få lov til å være med og hjelpe de som ligger i den senga, da, eller den båra, eller den rullestolen, eller som til og med kan gå selv, men trenger litt hjelp. Det er veldig bra. Veldig gøy å se også at folk blir skrevet ut som friske, og da kanskje spesielt barn, at de kommer seg videre. Jeg føler at som portør så har jeg fått utviklet meg både som hvem jeg er som person, og også kunnskapsmessig. Jeg føler at jeg har fått lært utrolig mye. Fått mye kunnskap som jeg ikke hadde fra før. Og jeg føler også at jeg får mye positivt tilbake fra både kollegaer og fra pasienter. Jeg føler at jeg bidrar mye mer nå enn jeg har gjort tidligere. Før så var det tall og budsjetter som var hovedfokus. Og nå føler jeg at jeg gjør en jobb for omsorg. Og det passer meg helt ypperlig. Det jeg synes er veldig fint med oss portører, at det finnes folk i alle aldre. Det er alt fra de som nettopp omtrent har fylt 18 til de som snart skal gå av med pensjon. Så det er veldig bredt spekter med forskjellige mennesker da, som vi har. Det er jo hele tiden noe å gjøre. Det er jo aldri en kjedelig dag på noen som helst måte. Å jobbe som portør etter man har fylt 60 går helt fint. Det er selvfølgelig mye gåing, men jeg synes det er mye bedre å bli fysisk sliten enn å bli psykisk sliten. Det å kombinere det å være portør og ta en utdanning samtidig, det fungerer veldig, veldig fint. Vi har veldig mange her som gjør det. Jeg kommer absolutt hit for å gjøre det beste jeg kan, ja. Du føler at du er en del av en veldig viktig gruppe. Vi tar vare på hverandre. Så nummer én på oppdrag man får, så synes jo jeg barsel. Jeg synes det er så trivelig å se fornøyde foreldre og flotte barn. Det synes jeg er så koselig. Å være portør er et kjempeviktig yrke. Det er... Vi er en del av hele kjeden på et sykehus. Vi skal ikke bare forflytte pasientene, men innimellom må vi også være litt hobbypsykologer. Prate med dem når de skal til operasjon, berolige dem. Så jeg føler at det er et kjempeviktig yrke. Det er mye hyggelige mennesker som vi triller rundt på, som har mye morsomme og artige historier. Og det er mye gøy, rett og slett, som vi opplever. Og få høre mye
Jeg som ikke så gammel, jeg har liksom ikke opplevd mest her i livet, så det kanskje gøy å høre litt andre ting også. Vi gjør jo mye annet også. Vi rydder jo bygget for senger og bårer og får det til vask. Vi fyller på med ting. Altså portørtjenesten er ganske viktig for et sykehus. Absolutt. Samspillet mellom oss portører og pleiere og sykepleiere, leger og alt sånt, jeg synes det fungerer veldig bra. Det er noe som jeg må på en måte, man må være litt hardhuda, og det blir man også etter hvert når man har jobbet her en stund. Man lærer på en måte å takle ting på ulike måter, og man... Ja, man kan på en måte ikke ta til seg alt av negativt som man eventuelt får høre, eller man kan heller ikke ta til seg alt det triste, for da går man hjem og har en klump i magen hver dag, tror jeg, hvis man skal gjøre det. Altså, sykehuset hadde ikke fungert, hadde ikke vi vært til stede og gjort den jobben her, da. Vi får på en måte sykehuset og jula til å gå rundt, da. Så jeg føler at vi er en utrolig viktig del som kanskje ikke syntes så godt ut i samfunnet, da. Forsyningsportør har ansvar for at avdelingen har alt de trenger av forbruksmateriell til enhver tid. Uten det så får de ikke kjørt behandlinger. Jobben vi som forsyningsportører gjør er kjempeviktig. Vi er helt avhengige av å få inn forbruksmateriell og at det er tilgjengelig til enhver tid. Det er kjempekul jobb jeg har, ja. Det er ikke så mange som har hørt om den, og det er veldig gøy å kunne videreformidle hva vi faktisk gjør. Vi er nok en ganske usynlig del av sykehuset, men uten oss så får du faktisk ikke kjørt behandlinger. Vi har et ganske stort aldersspenn. Vi har vel alt fra 25 opp til 50, og flestparten ligger vel i midtsjiktet, egentlig. Jeg synes det fungerer strålende. Det er berikelse egentlig at vi har et såpass stort spenn. Vi har alle noe å tilføre den gruppen, uavhengig av alder, da. Vi har leverandører som leverer varer til oss hver eneste dag. Da får du det du bestilte dagen før. Og da er det jo det at dette skal inn på sine egne plasser. Alt har en dedikert plass. Enten skal det rett inn i skuff, eller så skal det på et bufferlager. Fordi det er en vare det går mye av. Altså, jeg får absolutt utviklet mer. Jeg jobber mye alene med tanke på at jeg har tre avdelinger som jeg har ansvar for alene. Det vil si at du må være ganske selvstendig. Du må kunne ta raske avgjørelser og stole på deg selv. Og det er absolutt noe man vokser på når man jobber med det hver dag. I utgangspunktet så er det jo et serviceyrke vi holder på med. Det er jo mye lager i det, men viktigste er jo servicen. Vi er jo der for avdelingene, for sykepleierne, for de som jobber med pasientene. Vi er helt avhengig av å ha et godt samarbeid med de for at vi vet hva de vil ha, og de gir oss beskjed om hva de faktisk trenger. Hvis vi gjør jobben vår riktig, så skal det utgangspunktet ikke merke at vi er der. Ting skal gå av seg selv. Jeg trives utrolig godt blant alle kollegaene mine, og jeg har fått
venner for livet som jeg kommer til å ta med som et godt minne herfra, uansett hvor lenge jeg jobber her da. Jeg tror nok at jeg kan se for meg og det å jobbe som portør en god del år til, men om det er som 100%, i 100% stilling som det er i nå, det vet jeg ikke helt, men jeg tror nok jeg uansett vil fortsette som ekstrahjelp om jeg så begynner på en utdanning da. For jeg synes det er en såpass fin jobb, og jeg vil absolutt ikke gi slipp på den.